Navnet Einar Grinde. Jeg jobber primært med skulptur og installasjoner. Jeg basert i Trondheim og utdannet ved Kunstakademiet i Trondheim. Tittelen på verket er Låntest må vi snart stige av. Det består av 5 plasttester som blåses opp og detter sammen på en piedestal. Klassisk piedestal. Hestene har en loop hvor de blåses opp og detter sammen. Så det er et slags, det er et rom som er i evig bevegelse. Et rom som er i evig forandring, men alltid det samme. Hestene er jo da sydd i helt vanlige søppelsekker, som er på en måte et materiale som vi som er bare veldig sånn innom oss. Vi bruker det bruk og kast. Men så er det også et materiale som varer i flere tusen år. Så det er på en måte en forevigende. Prosjektet er en form for antimonumentalisme. Man bruker da klassiske maktsymboler. At de da fell sammen og veks. Jeg har lenge jobbet med maktsymboler og symboler på storhet. Hvordan vi tror at monumentet er en slags finalitet i historien. Hesten er jo et klassisk maktsymbol, og så har den jo fulgt oss i hele historien. Den har vært plog og transport og krigsmaskin. Nå har den bare blitt en hobby for rike fjortiser. Det er jo en form for dystopi, men kanskje en litt humoristisk en. Fremtiden er jo ikke så lys, men er kanskje fargerik. Vigeland er jo veldig monumental og bruker mye av samme symbolikk som jeg prøver å bruke. Så da prøver man å stikke litt sånn hull på den grandiositeten.